kaller jo dette faget for de tause henders fag. Hendene våre snakker ikke. Det jo ingen politiker som skjønner seg på dette her som skal vurdere viktigheten av et fag. Det jo bare vi som sitter her som kan, som ser dette. Det går den riktige veien, men det jo en lang prosess, og det blant annet å greie å skaffe lærekrefter som toppfolk, det ikke gjort på en dag, altså. Jeg utdannet jo egentlig både sønnen min og datteren min i dette faget her, og jeg var så uheldig å miste sønnen min. Jeg hadde jo en plan. Så det klart, jeg har jo en plan, men den planen den fikk jeg jo ikke realisert. Self-fulfilling prophecy.